Og hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. I det siste så har jeg fått en del merkelige kommentarer på YouTube, hvor det står som følger: kan jeg få se bananen din? Og jeg vet at det kan være litt privat, men jeg har tenkt å vise bananen min i dag. Men fra kødd til alvor, det er jo flere som synes det er kanskje litt spennende med det å dele bananen sin, eller dele nudes, som vi også kaller det på som moderne norsk. Men husk at når alt kommer til alt, så er det du som bestemmer over din banan. Så da, hvis du noen gang opplever at noen maser på at du skal sende dem nudes, så kan du bare sende min banan. Denne bananen blant annet ligger som gif på både Instagram, Snapchat og Messenger. Bare ta og søk opp min banan, og så finner du den ved siden av Stinas meloner. Høres like bra ut hver gang. La meg ta og vise dere hvordan man kan løse en situasjon som dette. Send ut. Kalle Kukvik? Send ut? Jeg fikk svar! Der ser du hvordan du kan løse en sånn klein situasjon ved å sende min banan i stedet. Men la oss se på en litt annerledes situasjon, og hvordan man kan løse den. Send ut. Åh, hei alle sammen! Hva synes du egentlig om at du fikk tilsendt en banan i posten uten at du hadde bedt om det? Jo nei, det er jo litt rart, spør du meg. Og hva er det du skal gjøre med den bananen? Det jeg egentlig spør om er om jeg kan få den bananen. Ok. Det der er ikke riktig løsning på å løse den situasjonen, ettersom at det å dele andre sine bananer, eller nudes, er ikke bare dritkjipt gjort, men det kan også være straffbart. Du kan lese om alt dette og finne svar på det du lurer på ung.no/ikke-greit. Ok, men for å oppsummere punktene jeg snakket om i dag, så lagde jeg en liten sang. Jeg brukte kanskje ett minutt på å lage den, men ta også se her. Hei, visste du at det er du som bestemmer over bananen din? Hvis du noen gang får spørsmål om å sende nudes, men du har ikke lyst, og det forstår jeg, så da kan du ta og sende min banan i stedet. Det du gjør da er å gå inn på Instagram eller Snapchat eller Messenger og tar og søker opp min banan. Det er ikke lov å dele den ut av andre. Det kan faktisk være straffbart, så gå inn på ung.no/ikke-greit. Åh, det er så rørende. Uansett, jeg håper du likte videoen, og at du fikk noe ut av den, og at du nå kan håndtere slike kleine situasjoner litt bedre. Ikke glem å abonnere på kanalen, ta og like den videoen, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!